Faktorisering. Her ser vi en illustrasjonsfigur på faktorisering. 20 er 5 ganger 4. Her ser vi også en annen illustrasjonsfigur på faktorisering, at dette uttrykket her kan faktoriseres slik. I et tidligere avsnitt om polynomer så observerte vi at det var en sammenheng mellom maksimalt antall nullpunkter og graden til ligningen. Maksimalt antall nullpunkter i et n-tegradspolynom er n. Denne observasjonen gir opphav til faktorisering av polynomer. Definisjon. Faktorisering. Faktorisering er dekomponering av algebraiske uttrykk til et produkt av faktorer. Kommentar. Faktorisering. Definisjonen fra tidligere, nemlig denne om faktorisering, er en ganske løs definisjon. Avhengig av hva vi faktoriserer og hvilke faktorer vi har, har vi forskjellige faktoriseringer. Ideen bak faktorisering er ganske fundamental. Vi ønsker å beskrive et komplisert uttrykk ved hjelp av enkle uttrykk, faktorer, slik at vi får en djupere innsikt i egenskapene til det kompliserte uttrykket. Vi ønsker altså å forenkle uttrykket via faktorisering. Vi kan se på faktorene som byggeklossene i en større konstruksjon. Spesielt med disse byggeklossene er at det ikke kan faktoriseres videre inn i mindre faktorer igjen. I dette avsnittet skal vi se på to fundamentale faktoriseringer. En faktorisering av naturlige tall n. Fundamentalsetninger for aritmetikk. Fotnote. Aritmetikk omhandler elementære operasjoner på tall. 2. Faktorisering av polynomer. Fundamentalsetninger for algebra. Fotnote. Algebra er læren om ligninger, regning med tall, regning med variabler og regning med bokstaver. Fundamentalsetninger for aritmetikk. Et heltall n, ekte større enn 0, kan enten dekomponeres i mindre naturlige tall, såkalte primtall, eller så er tallet et primtall som ikke kan faktoriseres ytterligere. Hva er så et primtall? La oss se på fotnoten. Et primtall er et naturlig tall som er større eller lik 1, som bare er delelig med seg selv og 1. De første 10 primtallene er 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23 og 29. Altså for eksempel 7 er bare delelig med seg selv og 1, og ingenting annet. 13 er bare delelig med seg selv og 1, og ingenting annet. 2 er lik 2 ganger 1. 2 er primtall, og da har vi et faktorisert uttrykk. 3 er lik 3 ganger 1. 3 er primtall, og vi har et faktorisert uttrykk. 4 er 2 ganger 2. Altså, da har vi faktorisert tallet 4 i de minste byggeklossene som kan være, nemlig 2. 5 er 5 ganger 1. 5 er primtall, så det er allerede faktorisert. 6 kan faktoriseres i 2 ganger 3. Da har vi faktorisert uttrykket i de minste byggeklossene som går. 2 og 3. 7 er lik 7 ganger 1. 7 er et primtall, så da er uttrykket faktorisert.
setning. Fundamentalsetninga for aritmetikk. Et hvert naturlig tall n ekte større enn 1 kan skrives som et entydig produkt av primtall pi, der n er da lik p1a1, p2 opphøyd i a2, p3 opphøyd i a3, og så videre helt opp til Marius, hvor i er mindre lik m, og ai er da et naturlig tall. Dette var litt komplisert, la oss se litt på noen eksempler og gi noen kommentarer. Eksempel. Faktorisering av naturlige tall. 92. Det er lik 2 ganger 46. Og de 46 er det samme som 2 ganger 23. Med andre ord, da får vi totalt 2 i andre ganger 23. 2 og 3 er primtall, og det er byggeklassene, og vi kan ikke dekomponere 92 ytterligere. 7. Det er 7 ganger 1. 7 er primtall, så det er allerede faktorisert. 22. Det er 2 ganger 11. 2 og 11 er primtall, så da har vi faktorisert 22 i de minste byggeklossene som går, 2 og 11. 36. Det er 4 ganger 9. Men 4 er 2 ganger 2, og 9 er 3 i andre. Med andre ord, 2 og 3 er primtall, og da har vi faktorisert 36 i de minste byggeklossene som går. 64. Det er 8 ganger 8. Men 8 er jo 4 ganger 2. 8 er 4 ganger 2. Og da får vi 2 i sjette. Fordi vi har at 4 er 2 i andre, og 4 er 2 i andre. Så totalt så da har vi 2 i sjette. 2 er primtall. Med andre ord, da har vi maksimalt, da har vi faktorisert tallet 64 i de minste byggeklossene som går, nemlig 2. Fundamentalsetninga for algebra. Neste faktorisering handler om polynomer som faktoriseres ved hjelp av nullpunktene. Som vi sa innledningsvis i videoen, så har et n-tegradspolynom maksimalt n nullpunkter. Men dette gjelder for reelle nullpunkter. Dersom vi utvider tallsystemet til komplekse tall C, så vil et n-tegradspolynom alltid ha n nullpunkter. Fotnote. Komplekse tall er ikke pensum. Vi kommer kun til å se på faktoriseringer med reelle nullpunkter. Så vi sier dette her bare for kompletthetens si skyld. Det er ikke pensum, som sagt, med komplekse tall. Setning. Fundamentalsetninga for algebra. Polynomet y lik an x i nt, an minus 1 x i nt, osv. kan faktoriseres på formen. An, altså den første faktoren her foran, så x minus c1, x minus c2, x minus cn minus 1, helt til x minus n. Hvor c-en er altså nullpunktene til polynomet. Kommentarer. Fundamentalsetninga for algebra. Nullpunktene ci, som vi også kaller røtter, kan generelt være komplekse. Komplekse tall er ikke pensum i dette kurset. Faktorisering blir et viktig hjelpemiddel for løsning av ulikheter, som vi skal ta for oss i et senere avsnitt. Faktorisering kan også utvides til å omfatte generelle algebraiske uttrykk. Som regel så vil det å finne nullpunktene da være svært komplisert, og man må ofte ty til numeriske løsninger. Faktorisering kan også brukes til å finne felles faktorer mellom to forskjellige polynomer. Dette var litt teoretisk, la oss se på noen eksempler.
Eksempel faktorisering. Finn faktoriseringen til polynomet y lik x i andre pluss 5x. Løsning. Vi trekker ut fellesfaktorer x fra polynomet. Nemlig, vi har y lik x i andre pluss 5x, og da ser vi har x i andre her og 5x der. Da kan den ene x-en trekkes ut i en fellesfaktor. Altså vi får x lik x pluss 5. Hvordan ser vi at dette er rett? Jo, vi kan gå for eksempel da baklengs. Den gangen den gir x i andre, og den gangen den gir 5x. Og vi ser jo allerede her nå at vi har x der og x der, og da kan vi skille ut den faktoren som er felles, i dette tilfellet x. Som er altså på faktorisert form, denne er på faktorisert form. Med nullpunktene, c1 lik 0 og c2 lik minus 5. Altså vi ser det her nå at dersom x-en lik 0, så er det et nullpunkt. C1 lik 0 skriver vi da. Og dersom x-en lik minus 5, så ser vi også at det er et nullpunkt for polynomet y. Altså c2 lik minus 5. Eksempel, faktorisering. Finn faktoriseringen til det algebraiske uttrykket xy pluss 7. Løsning. Vi trekker ut felles faktor y i dette tilfellet, for vi har en y der og vi har en y der. Altså, vi har xy pluss 7y, så setter vi ut y-en og får y lik x pluss 7. Som er altså på faktorisert form, det betyr at det er dette uttrykket her som er på faktorisert form. Nok et eksempel på faktorisering. Finn faktoriseringen til polynomet y lik 4x i andre minus 20xb pluss 25b i andre. Løsning. ABC-formelen gir nullpunktene, for dette her er en andregradsligning, og for å finne nullpunktene der nå, så bruker vi ABC-formelen. Som sagt, vi har sagt at det er en sammenheng mellom nullpunkter og faktorisering. Da bruker vi C1, som er da lik. Da ser vi at dette spiller rollen som vår B, la oss kalle det B', B-merket, for ikke blande med den B-en der. Så ser vi også at vår A er lik 4. Og vi ser også at vår C er lik 25B i andre. Og da bruker vi ABC-formelen, så setter vi det inn her nå, og får for C1 minus minus 20B og så videre. Så regner vi ut det som står inni her, diskriminanten, og så får vi 400b i andre minus 400b i andre, for den der blir 400, og den der blir 400b i andre, og da ser vi at den strykes akkurat. Med andre ord, vi får minus minus 20b minus 0 her nå, fordi at det her går akkurat i 0. Og da ser vi her nå at vi får minus og minus til pluss, og 8, 20 delt på 8 er 5 todeler. Så det er den ene løsningen, C1. Den andre løsningen, C2, er akkurat det samme, fordi at det C2 er nøyaktig samme, men med pluss her. Men da skal vi plusse på 0, så da blir det det samme. Med andre ord, den andre løsningen, C2, er også den samme. Det gir oss faktoriseringen. At dette andregradspolynomet er da lik 4 ganger x minus det første nullpunktet ganger x minus det andre nullpunktet. Husk da at dette var noe vi sa tidligere, nemlig når vi har et andregradspolynom, så kan det skrives på følgende form, hvor da c1 og c2 er nullpunktene til andregradspolynomet.
Og da ser vi her at i vårt tilfelle så er a-en vår lik 4, så den må vi huske på. Og så ser vi også at vår c-en er dette, så da satt vi den dit. Og så den andre c-en er også dette, så da satt vi den dit. Med andre ord, det er på denne formen. Og da ser vi alt i alt at andre grads polynom her har vi nå faktorisert på følgende form. Og da, for å komme dit, så brukte vi ABC-formen. Nok et eksempel på faktorisering. Finn faktoriseringen til det algebraiske uttrykket 8x i fjerde y i fjerde minus 2. Løsning. Vi trekker ut felles faktor 8 og gjenkjenner formen til konjugatsetninga. Altså, vi har 8x i andre, x i fjerde, y i fjerde minus 2. Flytter en felles faktor utenfor, og da ser vi at den kan skrives sånn. Det ser vi bare ved å bruke pilmetoden, eller litt mer presist, distributive lov. Så gjenkjenner vi den her som kvadratsetninga. Som konjugatsetninga. For det ser vi her nå, at når vi har a pluss b ganger a minus b, så er det a i andre minus b i andre. Og det er nettopp det vi har her. For du ser her, her har vi da a i andre minus b i andre. For det som er vår a da, det ser vi at vår a da er x i andre, y i andre. Og vår b er lik en halv. Og når vi gjør det, så får vi da at a-en der, og b-en der, og a-en der, og b-en der. Da har vi altså brukt dette. Så vi bruker konjugatsetninga for å faktorisere. Da ser vi at vi kan igjen bruke konjugatsetninga på denne en gang til. For her ser vi at nå har vi a som x ganger y, og b er da 1 over kvadratrot av 2. Hvis du er usikker på hvorfor vi ser at a-en er det i dette tilfellet, og b-en er det i dette tilfellet, så spør på Canvas forum. Men altså, denne her kan altså skrives slik, faktoriseres slik ved hjelp av konjugatsetninga. Og tilsvarende så kan denne her, ved hjelp av konjugatsetninga, skrives slik. Men det her ser vi at her har vi brukt komplekse løsninger, bare for å illustrere det faktum at det alltid går an å faktorisere et polynom, men da er det i noen tilfeller så kan det være komplekse røtter, sånn som den grønne faktoren her nå. Vi nevner dette her bare for komplettighetens skyld, nemlig for å illustrere fundamentalteoremet for algebra, at ethvert polynom kan faktoriseres, men vi kan risikere å måtte få komplekse røtter. Så her har vi to komplekse røtter, og to reelle røtter her nå. Eksempelet viser tilfellet med komplekse røtter for kompletthetens skyld, og her er da den imaginære enhet kvadratrota av minus 1. Som sagt, det skal vi ikke bruke så mye tid på i dette kurset. Vi nevner dette for kompletthetens sin del. Nok et eksempel på faktorisering og nullpunkter. Det algebraiske uttrykket AB pluss AC pluss minus AD. Da har vi a som felles faktor, og vi kan sette den a-en her som en felles faktor utenfor, og da er dette uttrykket på faktorisert form. Igjen så nevner jeg hvordan ser vi at dette er riktig. Jo, vi kan prøve å gå baklengs og bruke en distributive lov. Den gangen den gir ab, den gangen den gir ac, og den gangen den gir minus ad. Så ved å bruke distributive lov så ser vi at dette stemmer. Og det er lik null. Det vil si a ganger det uttrykket her lik null, altså dette er lik null, dersom.
annen er lik null, eller, det vil si den er lik null, eller den andre faktoren lik null. Eller den andre faktoren lik null. Nok et eksempel på faktorisering og nullpunkter. Det algebraiske uttrykket 2a i andre b minus 4ab, da ser vi at hvis vi faktoriserer opp det der, så ser vi at vi har 2ab der, og vi har 2ab der. Det betyr at dette er en felles faktor. Felles faktor. Og da setter vi den utenfor, og da får vi 2ab som felles faktor utenfor, og det er på følgende faktoriserte form da, vårt algebraiske uttrykk. Og det er lik null, altså den her er lik null. Altså dette er lik null, dersom a'en lik null, eller b'en lik null, eller a'en lik 2. Altså, dette er lik null hvis en av faktorene er lik null. Eksempel, faktorisering. A i andre pluss 2ab pluss b i andre, det kan da faktoriseres på denne måten. Og dette her er jo ingenting annet enn første kvadratsetning. Med andre ord, det uttrykket her kan faktoriseres på denne måten, så dette er faktorisert form, mens dette er ikke faktorisert form. Så med andre ord, første kvadratsetninga kan vi altså skrive er altså på faktorisert form på den sida. Tilsvarende når vi har minus der, det er nøyaktig det samme her, at dette er på faktorisert form, og dette er altså den andre kvadratsetninga. Så den første kvadratsetninga, den hadde pluss her, mens andre kvadratsetninga, den har minus der. Og vi ser forskjellen da, at første kvadratsetning har da pluss der når det er pluss der, og andre kvadratsetning har minus der når det er minus der. Og dette er faktorisert form, dette er faktorisert form, mens andre siden her ikke er faktorisert form. Tilsvarende så har vi for konjugatsetninga, a i andre minus b i andre er lik dette, og her er da på faktorisert form. Dette er konjugatsetninga.